Altså hvis det blir altså da ganske likt i forhold til en del av det som er innholdet her, så er det jeg som kommer fra LO. Vi drev og kjørte en del sånne produktivitetskonferanser i sin tid, og da fikk vi det spørsmålet, en fra NO og en fra LO, og det var meg. Hvem av dere er det som kom fra LO? Da er det at jobbtilbudene fra NHO begynner å komme, og det er ikke bestandig så hyggelig når det sitter tillitsvalgt i salen. Jeg har fått en oppgave som snakker om den norske arbeidslivsmodellen, og det gjør jeg med glede, og spesielt her på Silungen-konferansen. Det er egentlig veldig ordentlig også kunne være her, og kunne da snakke om noe som egentlig jeg slipper også da kunne starte med å si at det allerede har vært nevnt. Fordi at tradisjonstro så er dette et tema som ikke egentlig blir så veldig ofte snakket om. Så jeg er vel ganske alene om det. Jeg mener allikevel at det jeg skal prøve å få fram, det har noe med det som har med den samarbeidsforholdene som eksisterer tross alt i norsk arbeidsliv, og det relasjonene som eksisterer mellom tillitsvalgte og ledere på de fleste bedriftene, som gjør en utmerket jobb hver eneste dag gjennom hele året. Skal vi se. Jeg skal prøve å si litt grann om det som er bakgrunnen for den norske arbeidslivsmodellen, og da er jeg nødt til å ta litt grann historie. Så skal jeg prøve å komme litt grann inn på noen av de oppgavene og noen av de utfordringene som vi da ser vi står oppi, i forhold til hvordan samarbeidet arter seg, ikke bare på bedrift, men hvordan partene, LO og NHO, samarbeider kontinuerlig i forhold til å understøtte den utviklingen som Petter blant annet var inne på i forhold til de utfordringer som arbeidslivet har. Noe av det som kanskje kjennetegnet utfordringer på 30-tallet, og jeg må gå så langt tilbake, det var at det var ikke dialog mellom partene. Det gikk så langt at vi hadde en befolkning som var delt. Vi hadde en arbeiderklasse som hadde egne idrettsforeninger, egne sangforeninger. Vi hadde et borgerskap som hadde sine. Det var veldig lite relasjon mellom folk, og de bodde veldig ulikt. Partene hadde helt siden 1919 forsøkt å få til en hovedavtale på grunn av konflikten i arbeidslivet. Det var altså forferdelig ødeleggende på den norske økonomien. Det lyktes de med i 1935, så vi har altså da greid oss å samarbeide i nesten 80 år i forhold til det som vi er ganske enige om, i forhold til noen helt grunnleggende prinsipper om hvordan vi best mulig er i stand til å kunne utnytte hverandres egenskaper, samarbeide om det som er viktig for verdiskaping og trygge arbeidsplasser og videreutvikle samfunnet. Dette kom sammen med at vi fikk en første arbeiderpartiregjering, Nygaardsvold-regjeringen, og vi fikk en slags motkonjunkturpolitikk, og vi fikk altså da de første tilnærmingene til det trepartssamarbeid, og altså begynnelsen på den sentraliserte lønnsdannelsen. Etter krigen så fikk vi altså da industrigjenreisningen med Marshall-hjelpen, og vi fikk disse såkalte training within industry-kursene, som etter hvert ble satt enorm fokus på dette med rasjonalisering. Det ble litt brysomt for LO etter hvert, så når vi da fikk, vi fikk også da produksjonsutvalgene, som i dag heter for bedriftsutvalgene, og er da del B i hovedavtalen vår. 60-tallet er egentlig litt spesielt, for da fikk vi samarbeidsforsøkene til Einar Thorsrud, og det var fire bedrifter som var sentrale i forhold til det. Det var egentlig fokus på selvstyrte arbeidsgrupper om hvordan man kunne nyttiggjøre arbeidskraften bedre, og hvordan man kunne da endre det arbeidsorganiseringen man hadde. Men det var egentlig også snakk om å endre en ledelsesmodell. Det fikk egentlig ikke den helt store utformingen i Norge, men det var en som heter Per G. Gyllenhammer bort i Sverige, som i gang satte dette bort på et foretak som heter Skandia. Ikke Skania, men Skandia forsikringsselskap. Han tok det senere til Volvo, og vi fikk altså da utviklingen av den moderne bilproduksjonen på Kalmar-fabrikken. Så på den måten så var det det som satte fokus på hvordan man kunne produsere biler på nye måter. Og det ble altså da forløpende til hvordan Toyota satt i gang å bruke det, sånn at en del av de jobbspsykologiske kravene som Einar Thorsrud i sin tid fikk til gjennom samarbeidsforsøkene, er noe av det som Toyota senere har benyttet, og som for så vidt også ligger implicit i det der lean-konseptet som vi prøver å ivareta i dag.
Bedriftsdemokratiordningen, arbeidsmiljøloven. Arbeidsmiljøloven kom til, og paragraf 12 i arbeidsmiljøloven, som er paragraf 4 i dag, den peker jo på en del av de der psykosociale forholdene. Jeg skal hoppe over den, for dette har vært pratet om tidligere i dag, men det jeg har lyst til å si, det er noe om hovedavtalen som også da omfattes som arbeidslivets grunnlov. Den regulerer egentlig dette med samarbeid, konflikter, og prøver også da få fram hva som er rettighetene. Vi har gjennom mange år, Petter, tiltatt oss en slags et ansvar for å pålegge partene ute på bedriftene noen plikter og noen rettigheter. Det kan av og til avstedkomme noen sånn turbulens, men som regel så går det der rimelig bra. Men så er det altså da slik at i denne avtalen så er det også fokus på det som går på det utviklingsmessige. Det å hele tiden drive med forbedringsarbeid, vissheten om at det vi gjør i dag, det kan vi gjøre bedre i morgen. Det er altså utviklingsarbeid som må baseres på tillit. Det er ikke noe vi kan regulere. Det må skje i den enkelte arbeidsplass utifra hvordan den enkelte prøver å påvirke hverandre på positive måter og skape gjensidig tillit for å få til den utviklingen. Vi har, Petter, vi kjenner hverandre gjennom alle disse årene rimelig godt. Vi er ikke bestandig enige, spesielt ikke i forbindelse med det som kommer som vårens vakreste eventyr. Men vi har lært å respektere hverandre, og vi har et felles samfunnsansvar som jeg tror vi er rimelig bevisste på. Skal vi se på hvordan norsk arbeidslivets organisasjoner opptrer i forhold til andre parter rundt omkring i verden. Noe av det som ligger til grunn for hvorfor dette fungerer, det er at vi har noen ledelsesmodeller som er ganske enestående. Jeg mener å kjenne igjen noe av det som ligger her. Vi har veldig sånne uformelle og inkluderende og rettferdige ledelsessystemer. Jeg vet det er en del tillitsvalgte som ikke er helt enige med meg i den sammenhengen, som av og til føler at når de har forhandlinger med lederne, at de er noen skikkelig trestokker. Men allikevel så er dette her noe som gjør at samarbeidet på norske bedrifter går egentlig fantastisk godt. Vi har noen tillitsvalgte som også kan, sett fra ledelsens side også, virke som noen trestokker. Så det er dette med å prøve å påvirke hverandre positivt, slik at man som regel får den lederen man fortjener, eller man får som regel den tillitsvalgte man fortjener. Det er slik at noen tillitsvalgte føler ofte at de sitter mellom barken og ben, og jeg tror at hvis man hadde tatt vekk det der ivareta medlemmenes interesser, så tror jeg at hvis det hadde stått ivareta eiernes interesser, så kunne de samme kriteriene ha vært for ledere. Fellestiltakene som vi har holdt på med nå i cirka 30 år, vi har vel brukt inn på en halv milliard av medlemmenes penger på dette, Peter, i forhold til å understøtte flere hundre bedrifter, og kjørt da en helt skokk med kurs og konferanse for flere tusen ledere og tillitsvalgte opp gjennom årene. Her er ett av, jeg kikket igjennom og fant ut at fellestiltakene har finansiert 3 utviklingsprosjekter oppe på Raufoss-området. Det siste, det er dette Raufoss-prosjektet. Jeg vet ikke om det var R-team-prosjektet, dessverre, som dette kom ut av, men i hvert fall så bidro det til å understøtte gjennomføringen og utviklingen av den boka Lean på norsk. Er du her, Tom? Ja, der. Men dette er en ordning som da bidrar til å understøtte utviklingsarbeidet, og man får altså da økonomisk støtte for å da trekke ut noen medarbeidere i virksomheten til å få de finansiert, til å kunne da understøtte utviklingsprosjekter. Dere finner mer om den ordningen på den nettsiden. Så jeg har lyst til å peke på at noe av det som er kanskje kjennetegnet for den norske arbeidslivsmodellen, det er det enorme trepartssamarbeidet vi har. Jeg har tillatt meg også å kalle det for konsernledelsen. Jeg tror det er jeg kunne ikke dy meg med å bruke det der bildet, Jens, med de der to fingrene som peker oppover på Kristin og Roar.
Så, men i hvert fall så er det noe med at dette er noe som er veldig spesielt. Og dette her bidrar til at vi får noen rammeforutsetninger i norsk arbeidsliv basert på den norske modellen som ingen andre har. Denne har vært vist tidligere, og den kommer også da fra konjunkturrapporten som Norsk Industri la frem i dag på sin pressekonferanse. Men den sier noe om at den utviklingen mellom det som er petroleumsrelatert og det som ikke er petroleumsrelatert, den utviklingen i skille der, den begynte før. Men den representerer også todelingen i forhold til det som går på kunnskapsutviklingen, og hvordan oljeindustrien trekker til seg kunnskap, som også den andre delen av den mer eksportrettet absolutt har behov av. Det er noe av dette her som også er illustrerende på en del av de utfordringene vi har. Fordi at de rammebetingelsene som er for deres virksomhet er ikke noe dere selv kan gjøre noe med. Men dere har muligheter til å påvirke det som er interne relasjoner om hvordan dere produserer og hvor effektive dere er og øke produktiviteten, øke kvaliteten på det dere lager. Men rammebetingelsene av internasjonal karakter og politikken, det har ikke dere noen muligheter til å påvirke. Så hva er det som skjer rundt oss? Altså, det er fortsatt stor usikkerhet i verdensøkonomien. Det er flere som har nedskrevet vekstanslagene i forhold til det man ser for seg. BRIC-landene er på klar fremgang. Vi ser utviklingen i forhold til teknologiutviklingen som gjør at det vestlige teknologiforspranget skrumper inn. Vi har store globale utfordringer. Men det er også det at forskning og innovasjon og kunnskapsutviklingen er avgjørende for dette. Jeg hører vel kanskje med blant de få i LO som mener at den beste form for næringspolitikk vi kan føre, det er forskning og kunnskapsutvikling. Produktiviteten har vi vært innom i dag. Jeg mener fortsatt at den er viktig, og vi må være best på det for å kompensere for den høye arbeidskraften vår. Det har noe med omstillingsevne, og det må vi også være gode på. Så har vi hatt et samarbeid som Petter var inne på i forhold til NCE-ene, og Sverre og Torkil fra NCE Kongsberg sitter der nede. Vi har hatt et samarbeid nå halvannet år i forhold til å gjennomføre eller prøve oss å få en slags aksept for å gå fra NCE til GCE. Utifra at dette er noen av de mest globale bedriftene, og de fire klyngene her representerer 50 000 industriarbeidsplasser i Norge. Kanskje de 50 000 fremste industriarbeidsplassene som vi har. Og da er det klart at da er det spørsmålet om hvordan er vi i stand til å kunne tilrettelegge da virkemidler som understøtter de behovene de har hjemme og ute i forhold til det globale arenaen. Så når Torkel og Sverre kommer og så da spør om kan ikke dere være med å hjelpe til her? Vi trenger å skrive brev til statsrådene, vi trenger også å få til møter med politikerne, og kan dere hjelpe oss med det? Og høyskolene kom inn i bildet, og vi fikk altså da fokus på et samarbeide som egentlig har vært rimelig konstruktivt. Og det forteller noe om at i Norge så lar dette seg gjøre. Jeg vet ikke om noe annet land, Petter, hvor vi kan finne noe tilsvarende. Det er dette jeg mener er et konkurransefortrinn. For det at vi er så nær hverandre at vi tar en telefonkontakt. Og hvem i all verden finner på seg å ringe til en fagforening og så spør om kan dere hjelpe oss? Så jeg har sittet i et sånt europeisk utvalg for å utvikle en sånn guidance for innovation management systems nå i 3 år. Og i en av de arbeidsgruppene jeg satt, så kom det da en teknologidirektør for Thomson Electronics i Frankrike. Han kom på et møte da vi presenterte oss og sa at jeg var da fra LO i Norge, så reiste han seg opp og gikk. Han hadde ikke forventet å sitte sammen med noen fagforeninger. Så det er helt uhørt. Det hadde aldri skjedd i Norge. Men vi har altså da et behov for oss å få på plass en EVU-pilot. Vi har pekt på at noe av største utfordringen bedriften står oppi er å videreutvikle kompetansen sin. Det er en forutsetning for oss å få det der med den globale kunnskapsklynga på plass. For det er 2 elementer i dette her. Skal vi se om jeg kan bruke denne her. Talentutvikling og utdanningsattraktivitet. De 2 forholdene der, de er viktige i forhold til dette med hvordan vi anvender kunnskapen, men også hvordan vi er i stand til å videreutvikle kunnskapen.
Dette er noe av det som ligger som kjerner I det der nye GCE-programmet, som kommer til å bli omtalt I revidert budsjett nå til våren, og som kommer da inn for fullt I statsbudsjettet for 2014. Og dette her noe som både NHO og LO støtter helhjertet opp. Jeg har sagt at det der med EVU-tiltakene nødvendig. Grunnutdanningen, det ikke tilstrekkelig. Vi nødt til hele tiden også da fokusere på hvordan vi etterutdanner mennesker, etter- og videreutdanner. Men kanskje noe av det som aller viktigst I forhold til utfordringen vår, det ikke bare å fortsette å utdanne kunnskap, men jeg tror at noe av det viktigste man står overfor, det hvordan anvender vi den kunnskapen vi har. Har dere sett den her? Det er ikke han der idrettsløperen. Han heter Bolt. Dette utviklingen I forhold til kompetanse, utdanningen. Dette hvordan vi anvender den. Så spørsmålet da, hva skal vi med så veldig mye kunnskap hvis vi ikke I stand til å utnytte den kunnskapen og de fortrinnene den kunnskapen representerer på nye måter? Fortsatt så driver vi og organiserer kunnskapen inn I avdelinger, I stedet for å se på hvordan vi organiserer den på nye måter. Noe av det som viktig I innovasjonsmessig sammenheng, det å se på hvordan vi I stand til å kunne bruke ulike former for kunnskap på nye måter. Sette sammen kunnskap på nye måter som danner ny kunnskap som gir nye muligheter. Det noe av det som forutsetningen for å skape innovasjoner. Det det som ligger som en forutsetning for det at det ikke systemene som utvikler innovasjon, det menneskene som gjør det. Og da du nødt til å sette sammen kompetansen på en annen måte. Og jeg tror at arbeidsmarkedet og mangelen på den type kompetanse man trenger vil komme til å sette fokus på hvordan man organiserer kunnskapen på nye måter. I fokus. Hva jeg skulle gjøre nå? Det noe som kan hjelpe meg nå med? Jeg har helt sikkert trykt på noe jeg ikke skulle trykke på. Takk, Tove. Så har vi vært med på... Ottar, hvor du henne? Der. Ottar Henriksen. Han kjent her på bruket. Ottar og jeg, vi kjent hverandre I 20 år. Vi ble kjent gjennom BU 2000-programmet. Og vi ble sittende oppe på... Lerkedal-konferansen I Trondheim for 4-5 år siden, så diskuterte utifra den finanskrisen, da den begynte å utvikle seg, hva gjør vi? Hvordan vi I stand til å sette fokus på dette med effektivisering av næringslivet? Hvordan kan vi overføre kunnskap mellom bedrifter I forhold til å skape noe som gjør at vi får kunnskapsflyt om det som kan bidra til effektivisering? Så bestemte vi oss for at kanskje vi burde lage noe som heter Lean Forum Norge. Så sier jeg ja, men da skal det skje, skje utifra det som vår våre samarbeidstradisjoner, vår kulturforståelse, vårt verdigrundlag. Det skal baseres på den norske modellen. Til tross for dette, og til tross for at vi har fått til et stort lærende nettverk, og til tross for at vi har greid oss å nå få på plass et forskningsprosjekt, Monica, med Lean Operations, som Monica fra NTNU ansvaret for, som jeg tror blir et enestående og flott prosjekt som beskriver egentlig da noe av dette med linarbeidet, så det slik at I en del steder så dette med linarbeidet sett på som rene pesten. Vi har sagt noe om at lin på norsk noe å sette dette I et system. Det baseres på et samarbeid, og noe av det som hensikten sett ut fra mitt ståsted, det at vi må oppnå produktivitet og innovasjon pluss gode arbeidsplasser samtidig. Og det må skje utifra en slags bred medvirkningsprosess, der man involvert I denne prosessen hele tiden. Til tross for det så det slik at internt I LO så det LO-stat og LO-kommune, de dønn imot alt som har med lin å gjøre. De vil ikke vite av det. De for omstilling, men de imot lin. Jeg vet ikke hvorfor,
Men det bare noe vi nødt til å forholde oss til. Og det klart, det gjør ikke saken bedre at når vi sitter i styret for Lean Forum Norge, at det kommer en del konsulenter ut på bedriften og prøver å overtale da de ansatte om at ja, men LO er jo med i styret og har jo for så vidt akseptert at dette skal gjøres. Det blir bare som å vifte med en rød klut, altså. Så vi har hatt møter med de berørte parter, og de mener at dette skal vi ikke befatte oss med. Men jeg har nå aldri vært kjent for å være stork. Dette derimot er altså et tiltak som jeg mener kan bidra til å sette enda mer fokus. Jeg har holdt på å prøve å predike dette med medarbeiderinnovasjon, og jeg har med vilje brukt begrepet medarbeiderdrevet. Ikke fordi det ikke et medarbeider som driver innovasjon. Det er selvsagt noe som må ligge til rette fra ledelsens side. Men det er slik at man av og til nødt til å legge forholdene til rette for at det skal kunne skje. Og det har igjen noe med hvordan anvender vi kunnskapene til de som vi har hos oss. Og jo mer kunnskap de ansatte blir tilført, jo viktigere blir det å anvende den kunnskapen på en best mulig måte for virksomheten, for de ansatte. Vi har igangsatt et prosjekt nå. I LO-NHO-sammenheng og sammen med SINTEF og sammen med NCN. Vi skal ha det første møtet neste uke, Sverre og Torkil, der vi skal bruke NCE-bedriftene til å prøve å finne ut av hva er det som førte til at de har det fokuset de har på innovasjon i dag. Det er sånn reversed engineering. Vi går tilbake og prøver å finne ut hva var årsaken, hva var det som var starten på, eller grunnlaget for at dere jobber sånn som dere gjør i dag? Hvordan kan vi trekke veksler på dette? Hvordan kan vi skrive ut noe som da kan være med på å egentlig overføre mer kunnskap fra disse typer virksomheter til andre typer virksomheter? Vi mener at det her er sannsynligvis noe av det som går på å kunne anvende også i offentlig sektor på en måte. Det er mange måter å bruke ulike filosofier på, uten nødvendigvis å kalle det for lean. Det vet vi alle. Men erkjennelsen av at veldig mye av innovasjonsarbeidet, utviklingsarbeidet, det ligger i bedriftene. Det er bedriftene selv som styrer det. Det er i relasjon til deres kunder, det er i relasjon til deres konkurrenter. Det er bedriftene som selv finner ut fra egne behov, hva de trenger å ha av tilleggskompetanse i forhold til det de selv besitter. Dette er en håndbok som ble finansiert av Nærings- og handelsdepartementet. Den kom på bakgrunn av at vi fikk inn dette med medarbeiderdrevet innovasjon som konsept i regjeringens innovasjonspolitikk i 2008. Vi har nettopp gjennomført en nordisk MDI-konferanse i Oslo i slutten av november, som ble finansiert av Nordisk ministerråd. Og vi hadde da representanter fra arbeidslivet, fra myndighetene og fra forskningen. Og vi overleverte i forrige uke en strategi om hvordan dette med MDI kan videreutvikles i Norden utifra de spesielle forutsetninger vi har for å da adressere eller forfølge dette med innovasjon på arbeidsplassene. Noe av det som jeg ønsker å få fram, det er liksom sånn, jeg har kalt det for salsa. Og så synes jeg var ordentlig med et sånt der bilde. Og det jeg egentlig mener er viktigheten i forhold til det som vi prøver å gjøre, det er å skape smarte, anvendbare løsninger fra smarte ansatte. Og da må forholdene legges til rette for det. Det er ikke noe som gjør seg selv. Da må man sette seg ned og diskutere. Og da må man snakke mellom ledelse og klubb. Da må man involvere resten av medarbeiderne i bedriften i forhold til hva er utfordringene? Hva er løsningene på de problemer vi står oppi? Hvordan gjør vi dette? Det er systematisering av det arbeidet der som er utfordringene. Jeg skal avslutte med å bare peke på noen av de utfordringene i forhold til den norske modellen, for det er ikke noe som er statisk. Den er i utvikling hele tiden.
Vi har nye arbeidstakere, vi har flerkulturelt mangfold. Vi ser sånn som Kverneland. Når Kverneland måtte begynne å engasjere polske og baltiske arbeidere, så måtte de begynne å lage egne kurs om hva den norske ledelsesmodellen gikk ut på. Fordi at hvis en maskin gikk i stå, så ble det plutselig om å gjøre, og så snu ryggen til og late som at dette er ikke mitt problem. Og det ble kostbart for Kverneland. Produksjonen gikk i stå, og produktiviteten sank. Og da ble det viktig å fokusere på hvordan er det dette her kan fungere i forhold til hvordan praksis er i Norge. De var kanskje utsatt for represalier i de arbeidstradisjonene de hadde, ved at hvis noe gikk gærent, at de måtte erstatte det. Men det har altså da vist seg for mange å være nødvendig å ha en runde med hvordan praksisen er. Akkurat som Tore Ulstein fortalte meg da de holdt på og lagde på konstruksjonsavdelingen en tegning om et tavlerom nede i et maskinrom på en båt. De skulle koble, og så hadde de gjort en feil. Men de som var nedi av montørene, de fant ut at nei, kobler vi den ledningen sånn, og kobler vi den ledningen sånn, så blir det riktig. Det var for så vidt greit, men de glemte å si ifra til konstruksjonsavdelingen. Så den tegningen hadde gått til Dalian-verftet nede i Kina. Og de har ikke tradisjon for å tenke sånn. De følger tegningen nedi. Der skal det være standardisert arbeid. Og det funket jo selvsagt ikke. Og når da det kom tilbake til Tore Ulstein, så ble det en herlig rabalder i forhold til å prøve å finne ut av hva var egentlig små feilen. Så det er ålreit at man har medarbeidere som er dyktige, men det er det der med hele tiden å kommunisere hva som er i ferd med å skje. Jeg tror noe av det som er utfordring når jeg satt og så føyde på, antagelig så fikk du den der gærne transparangen, men jeg hadde føyd på et punkt her til morgenen i dag. Det har blitt borte, sier jeg. Og det er offentlig sektor. For noe av utfordringen med offentlig sektor, det er at vi er alle avhengige, det er en gjensidig avhengighet av å ha en høyproduktiv offentlig sektor. Det er en gjensidighet mellom samarbeidet mellom næringslivet og offentlig sektor som må fungere. Rigmor snakket noe om dette til morgen i dag i forhold til hvordan dette med teknologien og IKT-en innvirker på dette her. Og det er så viktig i forhold til hvordan samspillet mellom det offentlige og industrien skal være. Og det som har vært omtalt her i går, i forhold til hvordan man tenker seg da et samarbeid mellom industrien og offentlig sektor i denne regionen, det er spennende tanker. Det er veldig spennende. Men det er kanskje noe av det som er utfordringen. Spørsmålet er, hva er det alt dette er kommet til å påvirke av den norske modellen? Vil vi kunne greie å opprettholde noe av det som er fortrinnet vårt i dag, eller vil det utvikles, eller mer sånn europeiseres, at noe av det som vi ser som fortrinnet i dag, vil avta på sikt. Det er noe som vi ikke evner å kunne se. Men jeg tror det er veldig viktig at det er ikke tilstrekkelig å bare si halleluja. Vi er nødt til å gjøre det også. Takk for oppmerksomheten.